lette litt opp. Ikke la dra deg frem. På ordna galoppen, ja, riktig. Og så kan du bare sette deg sammen og litt opp imot krysset her. Du ber om å vei. Jeg skal bare lukke over høyre skjenke. Sånn, ja. Prr, prr, prr. Venstre galopp. Bra. Ja, hold beina der. Og så sitt opp. Hold beina der, sitt opp. Riktig. 1, 2, 3, 4.